Og jeg ruller du nå? Ja. Hei og velkommen til en ny episode av Føleren. Gjennom hele sesongen så har jeg hatt med masse forskjellige gutter inn her, norske forbilder, som har snakket om forskjellige følelser og delt sine erfaringer rundt de følelsene. Men det er jo sånn at vi gutter er fortsatt statistisk sett dårligere på å snakke om følelser enn jente. Så i dag så tenkte jeg at jeg skulle snakke med en jente eller dame om hvorfor vi tror det er slik. Jeg og brusen min får besøk av en programleder. Hun er snowboarder. Hun vann VM-bronse i en alder av 16 år. Og nå skal vi stå snowboard i lag. Nei, vi skal ikke. Vi skal spille FIFA-lag her i sakkosekken min, her i mitt ringe hjem. I dag får vi besøk av Helene Olavsen, så snur episode på TV-skjermen sånn. Du skjønner at jeg er, du må si sånn, X-løp, skyt. Ja, men jeg har ikke tenkt å hjelpe deg så masse. Spiller vi mot hverandre? Ja, selvfølgelig. Mens vi snakker, dette er nytt for meg. Det her blir mange ting på en gang. Ja. Jeg er vant til sånn løpe og prate. Ja, for løpe og prate, da tror jeg hadde slitt litt mer. Du kan begynne å starte med å skru på kontrollen. Ja. Det verste at nå kødde jeg ikke. Hvor gjør jeg det da? Er det avpåknet? Nå vinner du kanskje, fordi nå spiller ikke du. Nå valgte du ikke side. Det er en sånn liten sidehistorie der. Min samboer og venninne henne. Og så gikk de på FIFA og spilte og var så imponert over hvor god de var. Og så viste det seg etterpå at de har ikke valgt lag. Så computeren spilte mot computeren, og de satt der med kvart sin kontroll. Og var liksom helt, hadde sikkert ikke skrudd på, ikke sant? Dette er en sånn treningsarena, så her kan du teste litt. Du styrer med denne, det har du skjønt, det ser jeg. Og så senterer du med X, og så springer du fort på R2. Herregud, ok. Dette kommer til å gå kjempebra, tror jeg. Da er kampen i gang, det er West Ham mot Crystal Palace. Jeg har vært på West Ham Camp, faktisk. West Ham Camp? Camp. Jeg beklager bare til dere som hadde håpet på å se briljant spilling her nå. Oi. Men Helene, hvordan er det siste? Vi har jo vært inne i et år med koronarestriksjoner og dritt og lort nå. Hvordan er det siste året vært for deg? Det er ganske kjipt, ass. Jeg synes det har vært litt tyngre enn det jeg egentlig trodde at det skulle være. Jeg fikk jo et barn, da. Ja. Tre dager etter at Norge stengte ned, så hadde det ikke vært for det. Altså, det har jo vært fantastisk, så jeg føler meg litt sånn dum som sier at det har vært tungt. Fordi det har jo vært liksom største lykken i livet. Ja. Men alt annet har gått litt mer innpå meg enn det jeg egentlig skulle ønske. Jeg elsker å være fri, og når alt det er borte, så har jeg følt meg liksom låst og liksom fanget i den der A4-boble. Og ser du, jeg rusher. Ja, du springer fort. Jeg har aldri savnet å ha det hektisk. Men nå gjør jeg det. Og det tror jeg kan være litt fint da, at man kommer ut av det koronagreiene her med at man klarer å ta seg litt mer tid. Det å begrense hvor mye tid man ønsker å ha da, på en måte. Ja, men jeg føler også at jeg er så dårlig på å liksom legge fra meg jobben og sånn, så det blir liksom at jeg jobber hele tiden. Jeg blir aldri ferdig, men det er ikke noe skille mellom fritid og jobb, på en måte. Nei, men er det noe som har blitt ekstra mye det året her? Ja, det synes jeg. Fordi vanligvis så liksom, kan man stikke på ferie. Jeg er drit... Oi! Jeg er så dårlig til å ha ferie. Jeg må reise bort liksom, for å være på ferie. Jeg klarer ikke å ha ferie hjemme. Nei, det går sant. Ikke. De der gullrøttene å se frem til, som jeg føler, det mangler vi jo helt. Ja, og hvis man først finner noe å se frem til, så er det veldig stor sannsynlighet for at det blir avlyst. Skal vi se, nå kommer jeg til å score. Det gjør du ikke. Åh! Det var nesten det. Ja, det var det. Åh, det var pent skudd, kjære sjåen. Ja, det var det med R2, ja. Plutselig så sprang det fort, og snudde du om til det vanlige. Det var utrolig pudding i steget. Ja, utrolig pudding i steget, sa du det? Ja. Skulle du si det er fint å høre at du har hatt det kjipt? Det mener jeg jo ikke. Men jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen i den delen. Ja. Fordi, og så tror jeg vi har blitt litt flinkere på å være litt ærlige. Sånn, på at man har det litt kjipt. Og du Helene, du er jo fremstår jo som veldig positiv. Du har et positivt, hva heter det, åsyn? Kanskje. Åsyn? Uansett. Det var veldig gammeldags å si. Men... Ja, utrolig gammeldags ting å si. Har du det noen gang liksom, sånn, skikkelig kjipt? Ja, alle har jo det. Og det er mange som sier til meg sånn, ja, du er alltid så blid, og ja, jeg gjør jo alt for å
være glad og fornøyd i livet mitt, som de fleste andre ville tro. Men jeg er også et helt menneske, tro det eller ei. Jeg har hatt veldig mye kjipt, egentlig. Eller veldig mye. Altså, jeg har vært gjennom ganske tunge perioder. Jeg går ganske langt ned. Jeg er ganske dårlig på å liksom, la det prelle av. Da. Så selv om jeg har høye topper, så har jeg ganske dype daler også. Hva var det med løpet fort, ja? Da jeg ble skadet og var idrettsutøver og sånn, så hadde jeg taklet det kjempe dårlig. Mm. Og det var liksom første gang jeg var sånn skikkelig deppa da. Åh, vending. Du kan jo fotballspråk, Helene, det skal du ha. Jeg snakket ikke med noen, var liksom prøvde å fikse det selv, for jeg har alltid vært veldig sånn skrudd sammen da. At jeg tar ansvar for min egen lykke, og dermed også min egen tristhet, hvis du skjønner. Ja, ja. Klarer du liksom å beskrive hvordan, når du er nede i den dype dalen, hvordan det føles? For meg, jeg husker jeg så en film en gang om depresjon, som var sånn at du alltid har en sort hund ved siden av deg, og noen ganger så er den hunden kjempestor, og noen ganger så er den bitte liten, men den er der hele tiden. Og det følte jeg meg veldig, kjente jeg meg veldig igjen i da. At liksom, det var noe som var der hele tiden, som gjorde at jeg på en måte ikke klarte å komme meg opp da, eller klarte å liksom være helt i stedet. Trakk det ned, ja, liksom. Ja. Som bare var der og liksom tynga hele tiden da. Mm. Men hva, når du er der nede, hvordan på en måte kommer du deg opp igjen? Det høres jo så banalt ut, men for meg, jeg var jo idrettsutøver, sant? Det var alt jeg, det var det jeg liksom brukte livet mitt på. Så når jeg ble skadet for første gang, så jeg skjønte på en måte, jeg skjønte at jeg var deprimert. Men jeg visste ikke hvordan jeg skulle takle det, og så visste jeg at måten at jeg kom til å bli liksom frisk igjen den dagen jeg var frisk. Og det stemte jo. Ja, sant, at det var det fysiske som på en måte preget det psykiske da, rett og slett. 100%. Så når jeg på en måte var tilbake og kunne jobbe mot det jeg ville igjen, og liksom var ute og kjøre snowboard, og liksom føle at jeg var på vei igjen da, da løste på en måte hodet seg på en måte litt av seg selv. Det førte ikke liksom rett over i en sånn veldig glad periode, som høres litt sånn skizofrent ut. Jo, men det, jeg tror det er helt naturlig, og liksom, det skal gjerne ikke så mye til da, fordi du er jo deg selv på godt og vondt. Ja, så var det så sårbar, så ville jeg jo ut av det. Jeg ville jo ikke være sånn trist og døll person, liksom. Nei, sant. Så jeg havnet rett over i en sånn voldsom hippie-periode. Prøvde du det livet? Som hippie? Som hippie. Hva gjorde du da? Kan du beskrive, når du er hippie, for da ser jeg for meg sånne campingbiler og... Det var campingbiler og konspirasjonsteorier. Ikke sant? Du sier jo at du går på en måte inn i ting, og det har du virkelig gjort. Var du 16 år når du vann din første medalje? Ja. Og på en måte levd livet som toppidrettsutøver, og nå er programleder. Eller sånn, jeg føler jo alt du gjør du veldig sånn... Du går veldig inn for det, virker det sånn. Hvordan er det når du er 16 år og skulle på en måte leve med det presset da, som det gjerne er i idretten? Starten i min første konkurranse så var det liksom null press. Jeg hadde alt å vinne. Ja. Det var min første internasjonal konkurranse. Jeg hadde kommet inn på sånn landslagskvote, fordi Norge hadde ikke, hadde ikke nok norsk. Jeg var den eneste fra Norge, så jeg fikk liksom den der landskvota. Ja, okay. Og fikk liksom sneket meg inn i VM. Og... Så du sneket deg inn i VM, rett og slett? På en måte. Ja. Det var jo fullt lovlig, det er ikke det. Men det likte jeg jo også, sant? Jeg var jo en person som funket bra med press. Det er jo veldig forskjell på folk, det. Oi! Brasse. Så du den brasse, eller? Det var pent mål, altså. Ja, det var pent. Det var pent. Takk. Alle gutta. Det var høy klasse. Ja, dårlig forsvarsspill. Så jeg likte alltid å ha press, og det jeg synes, men det er liksom, man må vite selv hva man funker med. Da. Og jeg visste jo at jeg funket med press. Ikke sant? Jo mer press, jo bedre egentlig. Ja. Jeg husker veldig sånn, jeg har tenkt mange ganger når jeg var med i mitt første OL, så mislyktes jeg jo med at jeg skulle vært på pallen 99 av 100 ganger. Liksom. Alle sa sånn, ja, men det er ditt første OL, og du er her mest for å lære. Og, ja. Ikke sant? Det kan man ikke si til meg da. Nei, sant. Jeg funker mye bedre hvis sånn, jeg har én sjanse, det er nå det gjelder, ja. Ikke sant? Ja, fordi det har jo vist seg når du på en måte går fra å være idrettsutøver til å bli programleder. Og det var jo også et stort press når du skulle ta over du og Stian etter Thomas og Harald. Da var jeg ikke så god, men det var liksom en annen type press, for da var det sånn, da var alle rundt oss veldig redde for å feile. Og det synes jeg var helt forferdelig. For jeg er mer sånn,
Hva hvis vi vinner? Ja, sant? Det er sånn hodet mitt er, men alle var sånn, håper vi ikke feiler. Ok, men Helene, det her er jo en serie vi har hatt med masse bra folk, og snakket om følelser med forskjellige gutter. Og så er grunnen til at jeg inviterte deg inn her, er for å på en måte få liksom en jente, kvinne-dame sitt perspektiv på det. Er du god på å snakke om følelser? Jeg tror jeg har blitt ganske god. Ja. Delvis på grunn av at jeg har liksom... Sant? Nå distraherte meg. Det var pent. Det forbi ikke stille. Ja. Jeg tenkte bare sånn, jeg ville ikke juble masse og avbryte deg. Det er dårlig programledning, jeg har hørt. Ja, men jeg har liksom hatt erfaring med at jeg har lært på den vonde måten at det virkelig ikke hjelper å liksom bite tennene sammen alltid, da. Så jeg tror jeg har blitt ganske mye bedre, men jeg er ikke noe sånn utpreget flink til å snakke om mine egne følelser, tror jeg. Nei, tror jeg ikke. Flinkere på... På andres følelser. Ja, nå er det høl bak her. Ja, nå mister du en forsvarsspiller, tror jeg, fordi... Ja. Men det er greit, det er jo et respektabelt resultat for min del å lede 3-0, og vinne 3-0. Ja, vinne 3-0. Men statistikken tilsier jo at jente er bedre på å snakke om ting, snakke om følelser, enn gutter. Ja. Hvorfor tror du at det er sant? Hvis kompisen din hadde fått seg dame, hva hadde du sagt da? Det kommer an på hvilken kompis det var da, men har du spurt om hvem hun var? Ja. Men jeg bare føler kanskje at det er vanligere at gutter sier sånn, grattis, og det er jo kult. Og, jeg ville sagt grattis, tror jeg. Liksom. Ja. Ja. Men hva sier jenter da? Jeg tror jenter er mer sånn, fortell, liksom, hvordan har dere det? Ja, og, liksom. At det er mer hvordan den der... Hvordan møttes dere, liksom? Altså. Ja, jenter er jo, de snakker jo ofte om de små tingene, føler jeg. Mens gutter er kanskje litt sånn flinkere til å komme seg over de tingene, og så er det kanskje tyngre å da begynne å snakke om følelser når det liksom plutselig er noe veldig stort, da. Tenker du at jenter... Har noe ansvar for om gutter er flinke til å snakke om følelser eller ikke. Jeg husker det var en fyr i klassen som knuste et speil. Og han ble liksom i lag med hun kule jenta. Skjønner du at... Man må jo ofte bli litt eldre før man skjønner at man har lyst på en snill kjæreste. Det er jo litt rart. Hva som gjør det, det er jeg usikker på. Ja, fordi jeg ble norgesmester i friendzoning. Jeg var det. Nå er jeg kjæreste og fornøyd med det. Men jeg var... Gratulerer. Jo, takk, takk. Vi var sammen i 5 år snart. Hun er veldig, veldig tøff og knuser veldig mange ting. Nei, hun er hyggelig og snill. Er det bare på grunn av følelser at gutter er liksom så overrepresentert på alle sånne fæle statistikker? Er det ikke også... Er det ikke et liksom veldig sammensatt problem at liksom skolen kanskje er bedre tilpasset jenter? At det er mange ting, da. Og for min del så er det sånn, det er fint å snakke om følelser. Gjør det gjerne mye, men hvis jeg på en måte har en dårlig dag, så går jeg ut og tar meg en løpetur, liksom. Mye raskere enn det jeg egentlig kan. Ja. Så man må jo, det er ikke sånn at å snakke nødvendigvis hjelper alle. Jeg har vært hos psykologer i mange forskjellige sammenhenger, og ikke alltid det hjelper heller, på en måte. Nei, for det tenker jeg også. Det er lov å ha det kjipt. Det er helt normalt. Og det føler jeg liksom, kanskje nesten er det største problemet. At vi liksom forventer at man skal ha det så jækla bra hele tiden. Jeg tar meg selv i det. Jeg vil jo helst være glad. Og jeg føler at jeg er så heldig. Jeg har så mye. Alt er bra i livet mitt, på en måte. Men jeg har fortsatt revet dager. Ja, det var fint, fint sagt. Og så synes jeg også det er litt fælt å snakke om liksom, at vi alltid må snakke med noen. For tenk på de som ikke har noen å snakke med. Det er veldig fælt, da. Ja. Ja, hva gjør man da? Liksom? Har du noe godt svar på det? Vi har mentalhelse ungdom, har chattetjeneste, så man kan gå inn og chatte. Og så finnes det veldig mange andre hjelper gode hjelpetelefoner. Og jeg tror det kan hjelpe, men jeg tror noen kan finne hjelp i chattetjenester og ringetjenester som finnes rundt om i Norge. Ja. Så det er veldig viktig også å få frem her at hvis man har det kjipt, så finnes det alltid hjelp da. Ja, for det tror jeg er så viktig, for jeg kjenner også på det at liksom, hvis jeg først har dårlig, så er det veldig fort gjort å dyrke det. Vi nærmer oss slutten av kampen, eller nå slutten av praten. Ja. Har du noen liksom, avsluttende ord? Har du noen... ingen av oss er jo, som du sa, vi er jo ikke fagpersoner, vi. Men har du likevel noen tips da? Hvis det er noen der ute som sitter og ser på, som på en måte har et behov for å snakke med noen, eller som... Ja, på en måte, her er litt kjipt. Har du et tips eller et råd, helt avslutningsvis? Det som har funket for meg, da,
Fordi det er ofte vanskelig å være den som har det kjipt og kanskje bære på en hemmelighet, eller liksom føle at man liksom bedrar de rundt seg, for man egentlig ikke sier helt hvor vondt man faktisk har det og sånn. Mm. Det som har hjalp meg skikkelig en gang er liksom, jeg hadde en venninne som sa sånn, ja, går det bra? Eller så sa jeg, ja, det går fint, det er ikke helt topp liksom, men det ordner seg. Og så satt hun seg litt ned og så meg og sånn, jeg vet at det ikke gjør det. Ja. Ikke sant? Og det at noen som virkelig viser at de er interessert da, i å høre hvordan du faktisk har det, høre hele historien. Det tror jeg er så utrolig viktig, at det er liksom de rundt som egentlig tar litt ansvar for det også. Selvfølgelig igjen så kjenner jeg også at hvis man ikke har noen, så er jo det desto verre å høre. Ja. Men veldig mange har en eller annen. Jeg som venn vil jo gjerne høre, vil jo veldig gjerne at du skal dele med meg hvordan du har det. Ja. Og det, man må liksom ikke tenke at man er en last for vennene sine, fordi de er fader meg dårlige venner hvis du ikke vil høre hvordan du faktisk har det. Ja, jeg synes det var fine, fine avsluttende ordet, Helene. Det er jo litt som det sier i Bibelen, gjør mot andre det du vil at andre skal gjøre mot deg. Ikke gi muligheten til å skulke unna, liksom. Bare sette deg ned. Ja. Ta den praten på en måte. Tusen takk for at du kom, Helene. Det var veldig hyggelig, og veldig hyggelig prat. Det var veldig hyggelig. Og takk for den sesongen her, siste episode den sesongen her. Vi er tilbake en gang i fremtiden med nye episoder. Så takk for at dere har fulgt oss. Og så får dere følge oss i sosiale medier, så skal vi oppdatere litt der underveis. Ha det! Ha det! Skal vi spille ferdig kampen, Helene? Eller vil du? Ja, vi kan gå til. Ja. Og der er kampen ferdig. Var det så lite igjen? Ja, det var på overtid.